Ja, Frank, då är säsongen över och ut för håll på så här 42:e gång, men 4-0 mot Larsneskusken, vad säger du? Ja, jag följer vi spelar en väldigt dålig kamp, så det var inte god värdig avslutning kanske, men ja, vi är solid bakom här och vi kontrar in med någon mål, så ja, det säger grunden mest. And på andra plats, skulle du egentligen bara chappa upp som en säsongen? Nej, jag skulle fan inte vinna det, syns det, men hörde var god och vi har gjort 2-3 dåliga kamper och det är nog i en så svag fjärde division, så ja. Hur ser du på nästa år? Är du still going strong? Ja, för så. Jag följer mig okej då, så det är lätt att spela med Espen. Espen är fantastisk idag. Jag syns han är barnens bästa att man har Martin och ja, så vi får se. Blir han så blir kanske jag med. Vi är en deilig seier. Ja, så säger jag egentligen. Säsongen har sett under rätt. Nej, stark säsong. Jag syns det var bra. Sen vi har fått en vanskelig säsong med många spelare så både Kjem och Fär. Så syns det vi har gjort det väldigt bra. Så ja. Din är del av utveckling. Spesielt nå i slutten så føler jeg tatt et bra steg, fått starta, fått matchtrening, og da ja, da har det kommet seg. Fint bilde tar det bak her. Jo takk, noen har prøvd å lage bart på meg da, Christian Reme Bakke, så er litt barnslig av seg. Ja. Ja, men det står det. Du har fått starta de siste kampene nå, og nå ender det med en null og ingen store skandaler, hva sier du? Nej, det är som man förväntar det. Det är som det ska vara. Var en bra kamp. Det hade lite för massa boll, syns det. I förhåll till det som jag önskar. Här är vi någon ungdomar som fick debutera. Kolla var det så här minuter på Havila stadion, Fosnavåg. Nej, det var bra. Det var kul att få debutera nu.
Det var nesten sånn det gikk bare 10 sekunder før du skåret. Du skulle nesten skåre. Ja, det var litt... Jeg skulle ha skåret, men... Det var litt nervøs, så det... Ja, var det sånn at du ikke visste hva som skjedde? Hva i alle dager som skjer der? Nei, det var ikke det. Det var bare... Ja. Jeg vet ikke. Alt i alt så ser du positivt på fremtiden for meg. Ja, det er det. Det er bra. Og du da, big guy i forsvaret, hva tenker du? Hva jeg tenker? Bra kamp. Bra... Bra gutta. Du har kontroll der få minutter du fikk. Ja. Kan også være. Tror du du kan ta plassen til Frank i fremtiden? Håp nå det. Må håpe. Uten håp så er ikke det rundt liv. Her er kapteinen i gang med handshakes-runde, og det er jo bra. Hva du sier, Jøsse? Nei, vi er fornøyde. Slår av 4-0. Jeg tror både vi og publikum er veldig fornøyde. Andre plass i serien, er du sånn passe fornøyde med det, eller som Frank sier, vi skulle egentlig ha vunnet hele... Ja, ja. Vi ville jo det, men det har vært som det har vært. Vi har gjort en god sesong, så vi er særlig fornøyde. Kjenner neste sesong med. Ja, for du ser veldig positivt på fremtiden. Ja, det er ingen grunn til å ikke gjøre det. Ukalele, apela tika timba, amesa mesa mesa, oe oe Vi er happy. Vi kan ikke si noe annet. Vi har ikke noe sånn... jeg vet ikke... Vi er litt sånn... Etter en seier, så vi vet ikke helt hva jeg skal si, faktisk. For det, vi er fornøyde. Vi har utviklet oss i hele år. Tatt masse steg. Fått inn en dedikert spillestil som alle tror vi forstår nå. Det ser vi i kampene. Så en andre plass. Vi er fornøyde. Vi kan ikke si noe annet. Planen var å være med i topp i år og kjempe der og se hvor langt det tok oss. Vi hadde en kanonstall, for å si det sånn, i vår sesongen. Muste 6-7, valgte å ta en, hva skal jeg si, satse på de unge heller. Det var liksom et valg jeg tok i stedet for å hente inn, og det angrer jeg ikke på i det hele tatt. For vi har fått fram en 5-6-7 veldig bra talent. Det er det som jeg er mest happy med, egentlig kanskje hele året. Da er det vanvittig mye unge gutter som har tatt store steg, og det håper jeg at kan legge til rette for at neste år blir enda bedre. Da er det kanskje en førsteplass vi skal jakte. Men da sier vi som alle Liverpool-supportere sier, next year. Next year, ja. Flott. Da avslutter vi fra Havila for i år.